Jeg går rett på sak. Vi har fått besøk av Hans Arne Haugen, som leder for beredskap i når det gjelder brandfolk. Og, ved Notodden brandstasjon. Ja, ved Notodden brandstasjon. Og overskriften på dette tema, Hans Arne, det er sølvtreet som vi har nede ved Ellersmannet farlig? Og da kan du fortsette, Helge. Ja, for jeg fikk nemlig en bekymringsmelding av naboen. Han hadde vært nede ved sølvtreet med ungene sine, og der opplevde de noe som var ganske forunderlig, synes de. Og det har vi skjønt at dere på brandvakta også synes er litt, litt grann rart. Vi skal se, hvis vi ser bak her, så er spørsmålet da, er sølvtreet farlig, spørte naboen. Og så skal vi se her på en film, for her skjer det noe rart. Her ryker det i barken ved sølvtreet. Ved røttene. Ved røttene, rett og slett. Ja. Og da var det, ringte da naboen til brandvakta, og det var etter, trodde vel ikke noe på det, har jeg skjønt, til å begynne med, men så kommer dere. Og hva er det dere ser da, Hans Arne? Nei, kan du ta litt sånn fra starten. Vi får jo en melding fra 110. Det var jo folk som hadde ringt inn til sentralen og melder da til vaktleder at vi må kjøre bort til sølvtreet på Notodden. Han hadde vel fått det, og sentralen er jo i Tønsberg, så de er jo ikke like sånn på stedsnavn og sånt og sånt, men det var det han hadde oppfattet. Så der skulle være en brand, ikke stor, det var snakk om en 5x5 cm, men det var ønskelig at vi kjørte bort og så da, for det var jo flere der som lurer på at dette var for noe. Så vi kjørte bort og dokumenterte jo at ja, det er jo det som kan defineres som brand. Det ble målt over 200 grader der. Dette var vel 28. september, cirka klokka 12, litt over 12, mener jeg det var, på dagen. Og det er jo et av fenomenene som kan skje både naturlig og da når vi mennesker setter diverse installasjoner i naturen eller andre ting. Jeg synes dette her var litt ekstra interessant. Før jeg begynner brandvesenet, så jeg jobbet med brandetterforskning, begynner noen år siden nå. Men da er jo dette her, den her måten å, kan du si, starte brand på, er jo en av de tingene som vi alltid ville utelukke i en brandforskning. Og her så du jo faktisk at det skjedde når det skjedde. Og det er jo ikke så ofte. Men tilbake til spørsmålet, så er nok ikke tre farlig sånn sett. Det er nok ikke, men ved da visse dager i året, når det er sol, så kan nok solstrålene treffe sånn at med det underlaget da, som per nå ligger ved treet, så kan den da få situasjoner som det her. Så hva gjør man med det for å unngå det? For sola kommer vel uansett om dere vil eller ikke. Ja. Nei, for her, jeg får bare si det da, for her er det jo gjenskinn, sola skinner på sølvtreet, og som reflekterer da i barken som ligger rundt treet, og så tar det fyr. Ja da, og dette er jo sånn som kan skje. Du kan jo prøve å få det til å ta fyr med en speile hjemme og med sola, og dette er jo, mange har jo prøvd dette, som både barn og voksne, vil jeg anta. Det er ikke så lett å få det til, men her skjedde det faktisk. Treet fikk dette. Treet fikk det, ja. Og, men sånn farligheten rundt det er nok svært begrenset, men om man da eventuelt må gjøre noe tiltak med det som da ligger under treet, som ikke da nødvendigvis tek like lett fyr, kan jo være noe med, og er jo da selvfølgelig vurdert om vi må Har dere vurdert det? Ja, nå er jeg litt sånn ute på, vi har nok ikke, det er jo ikke opp til kon å vurdere i hele tatt. Ja, men er ikke brandvesenet ganske strenge på sånne ting da? Ja, men vi nok kunne oppfatte oss som ganske strenge innimellom, men jeg tror ikke det her er der vi skal sette inn den kraftigste skytsen, men litt sånn, må jeg si, kanskje litt flåsete, så vi jo prater om at kanskje vi må endre farge på det, eller vi må, at det må etableres sprinkelanlegg da, over treet. Ja. Ja, for det er jo. Nei, men litt, dette her må jeg si. Er det sånn kaffeprat rundt lunsjen? Nei, ikke så veldig kaffeprat. Det dukket opp litt i dag da jeg ble forespurt om å komme hit etter. Det ble jo en snakkis der borte. Det er klart vi er jo interessert i brand og brandårsaker mer. Ja. Og dette ble jo alle som jobber der borte er jo kjent med at det her skjedde. Men vi har jo på en måte bare lagt det bak øret, for så er det jo sånn at det er en mulighet som da
tydeligvis kan skje. Det kan jo være andre dager på året som det har vært over seg, ikke sant? Som hvis det da hadde vært sol, så kanskje hadde tatt fyr den dagen, for da stend sola akkurat sånn inn mot treet, at det da kan skape en sånn konsentrasjon da, ned mot bakken, at du kan få det til å ta, i hvert fall få det til å ryke da. Prata med din sjef Elling Krosshus. Han i Stockholm på et sånt skandinavisk fora der. Dette skulle han ta opp, sa han. Ja da, ja da. Det jo, ja, ja, ja. Han har filmen han på telefon, og klart når du sammen med brandsjef her fra både Finland og Sverige og Danmark, så er det en sånn, ja, kall det både litt sånn faglig artig, men... Og litt sånn, hva skal jeg si, det er ikke så ofte en forfanger på film, dette her da. Men altså, er det her det nærmeste vi har vært en skogbrann på Notodden i år? Ja, det, i hvert fall på seinsommeren, så må vi vel si at det var det. Vi frykta jo en 2018 sommer med det været vi hadde i vår, men så, som det ofte gjør da, så bikker det over, og så kommer det regn. Så slik sett så er jo vi veldig glad for at det kommer litt regn, men så det ble jo ikke noe skogbrann sommer sånn sett. Men det her, ja, om du kan definere det som en skogbrann, om det området rundt her er skog, det, men ja. Hvis ikke dere hadde fått melding og ikke hadde kommet, hvordan kunne denne begynnelsen på en liten brann utvikle seg? Nei, slik som det er der borte, så ville det nok mest ulma bare. Det vil nok ikke bli noen voldsom utvikling av det. Og så er jo, må jo si at det er god tilgang på vann da, rett ved der. Så, ja, det sprinkelanlegget, det kan jo bare sende fra den bassenget, hvis jeg kunne bare sende en sånn dusj en gang iblant bort på biken. Jo, så. Ja, det er jo Jonny Brønna som styrer mest med sprinkelanlegget bort hos Kond. Det er ikke jeg på beredskapen. Så dette er litt sånn... Jeg tror nok vi skal la tøyet være, og i hvert fall for konstere. Det blir ikke noe krav om grus nei, rundt der i stedet? Det blir det nok ikke. Da må vi få... Men det skulle bli mange hendelser, og dette blir et problem, så må vi jo kanskje vurdere ting, men ikke sånn som det er per nå. Kanskje brandvesenet skal ta en tur innom på solskinsdager og sprøyte litt vann på barken der? Ja, det kan jo være mulig tiltak. Men forstå. Vi skal i hvert fall følge veldig godt med neste år på samme datoen, ja, til samme tida. Ja, for er det sol da, så vil vi jo følge med. Ja, da kommer det til å stå sagt, der da. Hæ? Da kommer det til å stå med brandbilen der. Ja, men, ja, det kan jo være å kjøre lag mot. Men det er jo andre ting som skal spille inn her. Det er jo dette med vind, det er med temperatur og sånne ting. Så det må ofte litt sånn ideelle forhold til for å få en sånn... Ja, det er jo ikke et fenomen, for det begynner å ryke. Men få det her til å skje da. Sånn avslutningsvis, for dere som har følt med på de tidligere temaene, Hans Arne, det handlet om tilflytting. Du er en tilflytter fra Vest-Telemark. Jeg er tilflyttet av Vest-Telemark. Det er det politikerne vil ha. Ja, du fikk med deg det. Ja da, jeg kom hit heit av egen frivillige i 2002. Da var jeg en gamle stasjonssjef, eller han var ikke stasjonssjef, men han var sjef for vakta, en fra Arne Skogen. Han ansatte meg da. Det var i politiet da. Det var så, i politiet? Ja. Da var jo langt flere stillingshemler her nede, og da var vi styrt mye mer som det brandvesen er i dag, med en politisjef her nede som faktisk bestemte. Ja. Er det da kjærligheten og en jobb som har holdt deg på Notodden? Det ble jo kjærligheten og nå jobb da. Jeg pendler stadig til selv da, for jeg er for gal der. Så jeg har bruket mitt der oppe, men, eller jeg driver campingbransjen. Så jeg er jo sånn sett veldig glad for at Notodden endelig har gjort tiltak for å stoppe turistene her. Ja. Stopper dem opp hos deg neste gang da? Nei, ja, det vet jeg ikke, men en må se på hele regionen som helhet. Men nå er jeg inne på politikk, men det å få turister til en region, det dreier seg om, da må en ikke se på seg selv så, eller se på hverandre som konkurrenter. Da er man med et område, ja. La oss avslutte og konkludere, Helge. Sølvtreet er ikke farlig. Sølvtreet er ikke farlig. Bra. Ikke per nå, da må det være andre ting som skjer der nede. Men som sagt, vi følger med. Ja, det blir i hvert fall ikke noe fare med råte og fare for at den skal velte. Det kan vi i hvert fall konkludere med, tenker jeg. Nei, det er ikke vi som har fundamentert og plassert det der. Så det kan ikke jeg uttale meg så mye om. Men det har ikke noe med den banen å gjøre i hvert fall. Det har ikke, nei da. Hans Arne Haug, takk for at du kom. Kjempe.